God morgen. Jeg er ute og går en tur, for jeg måtte gå på Joker og hente glossebuksen min. Så jeg fant ut at jeg skulle ta det som en gåtur. Så jeg har gått ganske fort, bare for å presse meg litt og for å bli litt sliten. Samtidig så kjenner jeg det veldig godt i knea. Så jeg vet ikke hvor lurt det var. Hva spiller du? Sånn som ikke jeg klarer å si navnet på. Ok. Er det det spillet du må riste for å få et navn? Nei. Oh, nei. Men du må sitte lenger tilbake, for her blir du så veldig mørk. Der kan du sitte. Vi skal trekke vinner av giveawayen. Skal jeg holde bollen, så kan du trekke. Ok. Det her er da skolestart giveawayen vår fra forrige fredag. Og vinneren er... It doesn't want to focus. Fortsatt ikke. Sonja Elisa, vi kommer til å kommentere på kommentaren din også. Og så send oss en mail med adressa di, sånn at vi kan sende deg premien. Woohoo! Boop, boop. Ingrid har bursdag. Det tok sånn 20 sekunder før jeg skulle starte å prate. Ingrid har bursdag i morgen, og kjæresten din Otto spurte oss om vi kunne gratulere deg med dagen, og det skal vi selvfølgelig gjøre. Han ville også at vi skulle si at han elsker deg masse. Så gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen! Woop, woop. Jeg skal nå gå i dusjen. Fordi at jeg skal snart på jobb. Jeg skal dusje, og så skal jeg pakke, for jeg skal sove hos Petter i natt. Så jeg må bare ta med et par ting. Så må jeg innom her i morgen, og så finne ut hva jeg skal ha på meg i konfirmasjon på søndag. For jeg og Pia og mamma skal i konfirmasjon til, og som blir her, sønnen til fetteren til mamma, som mamma er fadder for. Tror det blir riktig. Så jeg skal dra innom her og så hente ting og sånn i morgen, for jeg gidder ikke å stresse med det i dag. Tror jeg har en idé om hva jeg skal ha på meg, så det går greit. Men først dusjen. Det er på tide å gå på jobb. Bare sitte her og sjekke Facebook litt, for jeg hadde noen minutter igjen før jeg begynte. Så nå skal jeg gå inn. Samle sammen tingene mine først. Guro dro på jobb, og jeg sovna. Som dere kanskje ser på håret. Det var liksom ille i sted, men nå er det enda verre. Akkurat nå så sitter jeg bare og ser på nyeste videoen til Gabby. Jeg tror ikke det synes engang. Men jeg vurderer å gå og ta meg en dusj. Bare for å prøve å våkne litt på den måten. Fordi at jeg føler meg så trøtt at jeg føler egentlig det at jeg bare kunne gått og lagt meg nå og sove til i morgen. Men klokka er 8, så det er ikke aktuelt engang. Jeg har lyst til å ha litt mer ut av fredagskvelden. Jeg har nødt til å få meg noe mat. Jeg er ikke sulten riktig enda, så derfor tenkte jeg det at jeg går i dusjen først, og så får jeg lage meg noe mat etterpå. Det kan hende at jeg er lat og bare smører meg en brødskive. Jeg kjøpte en sånn god sånn saltpølseting på båten, på Stenalarmbåten, og jeg har egentlig sittet og hatt veldig lyst på den som pålegg, men så hadde jeg egentlig glemt at jeg hadde kjøpt den. Så jeg lurer på om jeg tar meg det til middag i dag, og så skal jeg ta opp noe så jeg kan lage meg en ordentlig middag, ordentlig lunsj og sånne ting i morgen. Tid for middag. Det ble 2 brødskiver med den saltpølsa som jeg snakket om, som jeg kjøpte på Stenalarmbåten. Og så har jeg bare tatt litt majones under. Og så sitter jeg og ser på Straight Out of Oz av Todrick Hall, hvis ikke dere har sett... Hvis ikke dere har sett den her, så bør dere absolutt ta og sjekke den ut. Den heter bare Straight Out of Oz. Jeg kan skrive navnet på skjermen her. Og så søk den opp på YouTube, for han er fantastisk dyktig. Og den her er utrolig bra. Han varer i 1 time og 11 minutter, er det vel? For det er en slags musical om livet hans. Jeg gikk og dusjet, og så bestemte jeg meg for at jeg skulle la håret mitt lufttørke, at ikke jeg skulle bruke føneren sånn at jeg kan spare det litt for varme og sånne ting. Men dere vet jo hvordan håret mitt ser ut når det lufttørker, og nå som jeg har såpass kort hår også, så skal det bli spennende å se hvor stort dette håret her blir etter hvert. Det har ikke blitt så ille enda, og det er ganske tørt foran her, men jeg tror det kommer til å bare liksom ese enda litt mer. Men...
Altså, jeg synes ikke det er så ille, altså, men det er bare uvant, tror jeg, at det er det som gjør det. Da har jeg fått klippet som Guro hadde på telefonen sin, og som vil si at jeg kan redigere vloggen. Jeg sitter bare og ser på Teen Wolf-klipp på YouTube, men klokka har blitt 12, så jeg tenkte at jeg skulle ta oss og redigere vloggen. Jeg klarte også å bite meg i leppa i sted, så jeg har blitt skikkelig hoven i leppa akkurat her. Så det er sånn skikkelig rart når jeg prater. Og her har du da resultatet av at håret mitt tørker av seg selv. Jeg har ikke greid gjennom det med børste. Hvis jeg hadde gjort det, så hadde det blitt enda større. Så jeg tror jeg skal la være det, men jeg ser ikke så gærent ut, synes jeg. Det er ikke ofte jeg lar håret mitt lufttørke, for å si det sånn. Men det gjør jo ikke noe når jeg først gjør det. Det er egentlig et tvillingpar som har bursdag i morgen, men vi fikk lov til å velge selv om vi hadde lyst til å gratulere dem i dag hver for vårs, eller vente til i morgen, for jeg skal se Guro kjapt i morgen. Og da hadde jeg lyst til å vente til jeg og Guro kan gjøre det sammen. Sov godt, ha en flott helg, og så snakkes vi.